Sånn, da begynner vi. Hei igjen alle sammen. Da ser vi at de aller fleste som var påmeldt har kommet på. Jeg heter Hugo. Hugo Fernandes. Jeg har ansvar for salg i Data Equipment. Og før jeg hadde den rollen, så hadde jeg ansvar for sikkerhetsområdet i Data Equipment. Og også veldig tett oppfølging av Palo Alto Networks, som vi skal snakke om i dag. Agendaen i dag er som annonsert. Jeg sier litt grann velkommen før vi snakker om XDR. Dette er en oppfølging fra vårt brukerforum i juni, hvor vi ikke dekket XDR. Vi ser at det er fryktelig stor interesse rundt XDR, også fra dere som ikke allerede har dette installert. Og vi bruker litt grann tid på intro fra Eirik Valderhaug, som er spesialist på Cortex-plattformen, også XDR. Før vi tar live demo fra min kollega Philip, som har full fokus på XDR og installasjon og oppfølging av dette hos våre kunder, før vi tar en liten oppsummering. Før jeg slipper Eirik, vil jeg bare si at vi har enorm fokus og interesse fra kunder på XDR. Vi leverer dette til både store og små aktører, og har gjennom Traps-tiden bygget opp bred portefølje, stor kompetanse, og leverer dette både som løsning og som tjeneste gjennom IntelliSec. Så alt det som blir presentert i dag, leveres både som løsning og tjenester. Det vi ser på Cortex XDR spesielt, er at det er fryktelig mange nyheter. Det kommer veldig mye oftere releaser, og vi kommer til å prøve å gjøre denne type brukerforum eller oppdatering på Cortex XDR oftere enn vi har gjort det nå. Det kommer Eirik litt tilbake til. Vi tar en liten pause mellom disse sesjonene, hvor det er mulighet til å stille spørsmål, eller still spørsmål gjerne underveis i chatten, så går vi gjennom disse spørsmålene mellom sesjonene. Greit. Jeg regner med at Eirik er klar og har pålogget, er logget på. Eirik, velkommen. Takk, takk. Kan du høre meg, og da regner med de andre også, hvis du kan? Vi hører deg godt. Ja. Ok. Nei, men da tar jeg og snurrer film fra min side. Mitt navn er da Eirik Valderhaug. Jeg jobber da som senior systemingeniørspesialist på Cortex hos Palo Alto. Cortex er jo da et team som jobber blant annet med XDR og et par andre produkter. Og i dag skal vi selvfølgelig snakke mest om XDR. Og nå er det slik da at, som Hugo sa, så blir det en voldsom interesse rundt XDR her. Så før vi hopper inn i nyheter og alle de bitene her som jeg skal dekke, så tar jeg noen få ord om hva XDR er for noe. Sånn at også de som er nye, eller bare har hørt litt, kan ha et begrep om hva vi snakker om her. Så Cortex XDR, så XDR står for Extended Detection and Response, og det er jo da i motsetning til EDR, som mange har sikkert fått med seg, som er Endpoint Detection and Response, så betyr XDR da at vi da bruker mange forskjellige typer kilder for å dekke og favne mye bredere enn bare endepunkt. Og måten vi gjør det på da, er at XDR favner jo da de to første vi ser her, den i midten og til venstre. Og den siste biten, det skal jeg bare nevne så vidt som en annen bit av Cortex-porteføljen. Men i hvert fall som XDR, som mange tidligere kjente som Traps og så videre, der er jo fokuset først og fremst at vi skal gjøre prevention. Vi skal hindre ting i å skje. Vi skal beskytte mot både kjent og ukjent malware, det samme gjelder exploits og også diverse typer ondsinnede oppførsler. Så da skal vi stoppe det før det får gjort skade. Og vi mener jo selv, og har jo mye track records og sånne ting på at vi gjør en god jobb der. Men nå er det en gang slik at uansett hvor bra produkt man har på prevention, så vil det alltid være noen superavanserte angrep, eller angrep som da bruker veldig lang tid, eller som da
finner på en ny metode å gjøre ting på og sånne ting, som muligens kan komme gjennom. Og for den biten så har vi da XDR Pro, som vi har i midten, og den biten da logger mye data og ser at det da både avvik i bruksmønster i forhold til det som er normalen for hver enkelt bruker, men også målt opp mot andre brukere for å finne da avvik i den her trafikkstrømmen som er vanskelig å oppdage uten å ha mye data, machine learning og kunstig intelligens og så videre. Så vi skiller altså da mot XDR Prevent som er på venstresiden og XDR Pro som er i midten. Det er samme agent og samme produkt, men den i midten da er lisensiert for å ta imot av store mengder data og se etter avvik i den også. På høyresiden, bare sånn for å nevne det, så har vi da XOR, som er da automasjonsbiten av den, som automatisk da kan analysere det som skjer, og respondere i henhold til det som skjer, automatisk i hjelp av playbooks. Bare sånn kjapt, så jeg nevnte at XDR tar imot logger fra mange forskjellige kilder, og da er det henholdsvis både fra nettverket og fra endepunktet og skyen, og også tredjepartsdata kan vi ta imot. Og de sender jo da loggene sine opp til en data lake, som er da selvfølgelig en unik instans per kunde, der XDR da leser og analyserer den dataen hele tiden for å se at de avvikene her nå. Og fordi vi ser på både nettverk, endepunkt og sky som en helhet, så vil vi kunne oppdage ting som andre løsninger som bare fokuserer på enten endepunkt eller bare nettverk eller bare sky, ikke vil kunne oppdage. Så det gir oss en mye større visibilitet, en større bredhet og en bedre forståelse for det totale bildet som skjer. Så det var kjapt om hvordan XDR fungerer. Så skal jeg hoppe da inn i egen host her. Så her ser dere den. Dette er da dashboardet til XDR, og den viktigste nyheten her er at vi nå har full dark theme på tvers av alle innstillinger. Før så hadde vi det bare på dashboard. Men jeg kjører tilbake til light team nå, fordi at den enkelte monitorer er lettere å se light teams på. Så nå skal jeg prøve å fokusere på de bitene som vi snakket om av nyheter. Hvis noen av dere er helt nytt XDR, så anbefaler jeg at dere kontakter datakurtene for å få liksom en ordentlig gjennomgang av alle funksjonalitetene som ligger i grunnen og sånne ting. Dette er jo mer fokus på nye funksjoner her da. Men i hvert fall, hvis vi da begynner for eksempel med en incident her, trykker på den, så kommer vi inn i selve incidenten og får informasjon om den biten som er relevant for det angrepet, hvilke assets som er involvert, og hvilke artifact-prosesser og så videre som er involvert, og hvilke alerts. Og her ser vi da verdicts på en malware. Vi ser også at autofocus fortelles hvilken familie den tilhører. Og her er alle de forskjellige alertene som trigger. Så en av nyhetene her er at vi nå kan si fortell meg, eller anbefale hva jeg skal gjøre. Og da kan man trykke på remediation suggestions, og da vil jeg nå tygge litt på de alertene som er her, og komme med anbefalinger. Nå dette er beta-versjonen, så nå gir den litt mange anbefalinger, så det vil bli selvfølgelig korrelert og optimalisert til release, men her får man altså da se hvilke hendelser som gjennomførte, og hvordan vi anbefaler man bør gjøre det. Hvis vi kan gjøre det for dere, så vil det være muligheten til right-click og do remediation, men hvis det vi ikke kan gjøre det på grunn av rettigheter eller sånne ting, så vil det da stå da manual remediation og hva du bør gjøre med det. Så det er da en liten håndsutretning, kan man si, til de bitene som går på det der. En annen ting som er veldig viktig, eller som jeg synes er litt morsomt her, er at vi kan jo da søke på alt som finnes i datalaken vår. Eller hvis i deres da. Vi kan søke på hva som helst. Så kan man lage regler basert på det her nå, det vi kaller BIOC-er, som da trigger og lager alerts når noe skjer. Og så går du inn og ser på hva som har skjedd. Men som jeg nevnte før nå, med den nye versjonen i beta her, så kan man da legge den til en restriction profile. Og det betyr da at vi kan nå få endepunktene til å blokkere det, ikke bare detektere det, men blokkere det. Så her har jeg da laget en regel som ser sånn ut. Og det den gjør da er at hvis Notepad kjører Notepad, og så kunne jeg for eksempel lagt til en destinasjon og sånne ting, så skal den blokkere den regelen her. Så det tror jeg add to restriction profile. Så under policy management her,
så har jeg laget en profil som heter da, se, på restrictions her, så har vi den notepad, og ned der så står det da at den regelen vil bli blokkert. Så vi kan altså nå ta deteksjonsregler og blokkere de. Og det er en veldig kraftig funksjon som kommer nå. Så har vi lagt til asset management. Så her kan vi da se hvilke maskiner som er funnet, og hvilke IP-adresser som eksisterer, og hvilken range de her ligger. Og kan selvfølgelig da filtrere på alle feltene her. Så har vi også lagt til, som jeg nevnte tidligere, da, muligheten til å lage profiler for device configuration, altså hva er lov eller plugi og så videre. Hvilke krypteringsalgoritmer som skal gjelde for disk encryption og host filing, både for Mac og Windows. Så nå har vi da støtte for den biten nå. Så har vi også lagt til det som heter Host Insights. Så her kan vi se da alle brukere som noensinne er funnet i systemet, hvilke grupper som eksisterer, hvilke brukere som er i grupperne, og så videre. Og en av de kanskje mest spennende variantene er vulnerability management. Så her kan vi se da hvilke CVE-er er funnet i nettverket, og hvor mange hosts som er da infisert eller ikke infisert, men som er utsatt for de her, hvor alvorlig det er, og hvilken plattform det gjelder. Så det her er jo en veldig nyttig funksjon, som forteller om du har maskiner som har mulige sårbarheter i seg. Og vi har også muligheten da til å snu på det til utgangspunkt i endepunkten i stedet for, og da står det hvilke CVE-er som denne maskinen da har i seg. Og det dekker jo da NIST-sårbarheter, det er operativsystemer, applikasjoner, og så videre, og så videre. Og så har vi innsyn på hvilke applikasjoner som kjøres på tvers av systemet også. Så hele Host Insights-biten går jo akkurat på det som jeg sa, Vulnerability Management, der er da full insight i hostene, og så videre. Så har vi også da muligheten til å gå inn på forskjellige hoster nå, høyreklikke, og så kan vi da Open in Quick Launcher. Så i Quick Launcher så kan man da skrive en IP-adresse, host names eller høyreklikk og copy, så får man da forslag til hva er det du ønsker å gjøre med den her. Og da kan vi for eksempel ta Open IP View, og IP View gir jo den visuelle fremstillingen av kommunikasjonene og eventuelle threat intelligence, virus total biter som er relevant i forhold til det vi ser her. Og nå kan vi også gå inn og manipulere de forskjellige feltene, kanskje vil se alle aggregerte varianter i forhold til denne IP-adressen her. Og da ser vi alle app-ID-ene fra brandmurene, hvis noen, destinasjonsprosesser, og så videre, per endepunkt. Så dette var en ny litt artig funksjon som vi har hatt en stund, som vi forbedrer hele tiden der nå da. Ja, skal vi se. Det er jo klart det er veldig mange nyheter å ta inn over seg. Litt av hensikten her var å vise den store feature velocityen som vi har. Som jeg nevnte tidligere, så en av de store nyhetene er muligheten til å ta deteksjon og gjøre dem til prevention. En annen er jo dette her som vi nettopp viste med Host Insights og alle de vulnerability assessment-bitene vi har. Vi har også en annen ting som jeg tenkte skulle vise her. Og det som er viktig å huske på det er at dette er jo beta. Så en del av funksjonene her vil gjøre å bli enda bedre forbedret. Vi targeter releasen her nå på rundt 7. september, så vi snakker da om maks et par ukers tid. Og alle som har ekstra, så vil jo bli oppgradert i GUI her nå til den versjonen, og så er det opp til dere når dere da velger å oppgradere til 7.2-agenten. Den siste biten jeg skal vise før jeg må overlate til Philip, jeg ser det har gått litt over, beklager det, er jo det som jeg nevnte, at vi nå har fått denne nye Search and Destroy. Så destroy file, så her kan jeg da putte inn en hash eller en path eller en fil, og så kan jeg da velge enten hele nettverket eller enkelte maskiner, og så vil han da terminere den filen på tvers av hele nettverket. Og det er en veldig kraftig funksjon hvis man ønsker da å bli kvitt filer for eksempel og sånne ting som er der. Og for de som er utkjent for det, så har vi også muligheten til å kjøre da scripts direkte på endepunktene, både som vi har definert på forhånd, men også script som finnes fra før. Det som er litt morsomt her da, er jo at vi kan også velge å kjøre i det vi kaller nå skal jeg bare ta et punkt her, interactive mode,
Og det vil si da at du får opp et vindu som viser deg i sanntid, hvis den er kapabel om å gjøre det her, statusen på det som blir returnert av skriptet. Så både skript vi har laget, men også skriptet det selv har laget. Så der er flere ting, men det var alt vi rakk. Hele poenget igjen, som dere ser, en veldig høy feature velocity på XDR her. Og vi gjør full prevention, full detection response, og nå med den nye versjonen så kan vi også ta avanserte detection regler og gjøre dem til prevention. Helt på tampen så har vi også forbedret det som går på analytics, altså den biten som går på at vi kan analysere nå en handling, så er det en incident. Så hvis vi bare tar en av de her, for eksempel den, spørs om det er den her er best å vise, men vi kan ta den. Så er visibilitetsmodusen vår, da vi ser causality chains og alle de bitene her nå, som vi bygger nå, så har vi også muligheten til å se hvilke device types vi har koblet til. Og vi forventer også at når da Internet of Things abonnementet til PANOS 10.0 leverer dataene vi trenger til skyen, så vil vi også kunne bruke den til å bygge da, skal si, enda mer informasjon rundt incidents. Så sånn som i tilfellet her da, hvis det er da involvert USB-sticks her nå, så vil vi kunne finne da detachable items her nede. Alright. Så det ble fort og gærlig. Jeg håper i hvert fall noen av dere fikk med dere noen av nyhetene som er der. Og vi er på langt nær ferdig, så hver andre måte så slipper vi da nye funksjoner fortløpende. Så da sier jeg takk for meg, og så håper jeg Philip tar over og er klar. Philip? Ja, skal vi se. Vi venter litt grann, Eirik. Vi ser på spørsmål som har kommet inn. Ah, spørsmål. Ja, det var spørsmål. Spørsmålet er, kan dere si noe om hvilke filer, type data som sendes til skyen, og kanskje også da hvor skyen ligger? Ja, så vi sender jo, det eneste filene vi sender opp, det er jo da hvis agenten oppdager da eksekverbare filer, DLL, Office-filer, og også nå PDF-er som vi ikke har sett før. Og da sendes de opp til den skyen som typisk du har valgt i administrasjon, så for EU så ville det typisk da være Frankfurt, eventuelt kan valge UK. Når det er sagt, samarbeidet vi har med Google gjør jo sånn at vi vil kunne spinne opp flere datasenter muligheter etter hvert som tiden går. Når det gjelder andre typer data, så er det da logger som sendes opp. Det er ikke sikkert du må ha brannmurene eller må ha agenten. Du kan velge å bare ha brannmurene eller bare agenten eller nix. Men det er jo da typisk logger som sendes opp for digestion i XDR skyen. Og det er ganske mye data. Hvis du tenker da for eksempel XDR Prevent bare. XDR Prevent, hvis du har 1000 agenter, så sender de kanskje 50 meg til sammen med logg i løpet av en uke. Har du Pro-versjonen, så sender hvert enkelt endepunkt 170 meg med data hver per dag. Så det vil si at 200 endepunkter logger roughly 1 terabyte med data i måneden. Og det er jo klart det blir en helt annen datamengde. Men det er nødvendig for at den machine learningen AI skal kunne bygge ordentlige og gode dynamiske profiler for brukere for å se at det avvik der for eksempel ikke malware involvert i det hele tatt, men kanskje at man bruker da lovlige prosesser som er da living of the land, som man ofte kaller det da. Når det gjelder personvern og alt dette, så har vi da dokumenter rundt GDPR og alt dette her nå. Men all data som sendes opp blir jo da per instans, per kunde. Så den eneste som får tilgang til å lese dataene og parsene, er jo XDR-appen. Og det betyr ikke at jeg har ikke tilgang til å se dataene til noen av kundene, og blir mindre eksplisitt gir den til meg. Det finnes bare noen få som har lov til å gjøre sånne ting, og de har en helt spesiell rolle, og det er kun da for troubleshooting og den biten der. Så dataene er da privat, deles ikke med noen, og behandles kun av applikasjonene som da eksplisitt får tilgang av dere for eksempel å se et avviksanalys og sånne ting som det der. Jeg kan godt, vi kan dele de dokumentene som forklarer dette i detalj som oppfølging til webinaret. Og bare understreke det igjen, det er jo i tillatt trafikk at alle vellykte angrep skjer. Så det å analysere denne tillatte trafikken er viktig.
Takk skal du ha, Eirik. Philip? Yes, hører du dere meg? Klar. Hører du meg? Vi hører deg godt. Så bra. Jeg klar. Jeg tenkte jeg skulle vise litt rundt i GUI i dag. Skal jeg se om jeg bare får delt desktopen min her. Skal vi se. Der, dere med nå? Jeg tenkte jeg skulle begynne å vise litt av det jeg får spørsmål om fra kunder, da jeg sitter og jobber mye med dette her hver dag og hjelper kundene våre med alt mulig rart. Som Eirik sier her, det kommer veldig mye nytt, og det kommer fort. Du ser på roadmap, så det snakk om 2 uker. Det skjer ting hele tiden. Så det ikke alltid så lett å få med seg, så jeg tenkte jeg skulle vise noe av det som dere som har dette installert, kanskje også har lyst til å endre på i løpet av etter å ha sett denne sesjonen. Jeg tenkte jeg skulle bare begynne med det første vi kommer inn på, det dashboardet. Jeg kjører Dark Team, som Eirik veldig fan av. Det dritkult. På forsiden her på dashboardet så kan du velge litt forskjellige views. Du kan begynne sånn som den som ligger her nå, det Incident Management Dashboard. Den fokusert på incidenter. Hvilke incidenter, prosentvis, hvilke brukere som mest sårbare. Den andre som veldig fin å bruke den som litt mer agentfokusert. Viser antall agenter, hvilke versjoner som kjøres, hvilke OS som i bruk. Jeg bruker denne her til å finne utdaterte agenter. Sånn som i det tilfellet her, så har vi en agent som kjører 701. Jeg klikker meg inn på den. Det kan være flere. Høyreklikker og velger upgrade. Så har vi plutselig fått ryddet opp i det. Det sånn jeg bruker dashboardet mest. Annen ting jeg bruker å gjøre, som alle våre kunder som kjører services gjennom IntelliSec, at vi lager en rapport som vi normalt sett dytter ut mandag morgen for hele uka, slik at du får se den rapporten når du kommer på jobb på mandag morgen. Den også veldig grei å følge med på, da kanskje det noen ting du må ta tak i. Du ser at det flere maskiner som utdatert. Det hendelser som du har lyst til å spørre mer om eller lure mer på. Det kan vi customise som vi vil, den rapporten. Jeg har litt begrenset rettigheter i det her testmiljøet her, så jeg får ikke vist dere hvordan jeg lager en sånn rapport, men det veldig greit. Det sånn drag and drop og sånn. Jeg kan vise hvordan en ser ut kjapt. Skal vi se her. Dette hvordan en sånn one-pager rett fra det testmiljøet ser ut. Her får du da det incident-viewet med topp-alerts og users siste uka. Det kan være greit å få på mandagsmorning og ha en liten status på hva som har skjedd. Det først andre som vi bruker å gå gjennom mye her, som vet at det har kommet noen endringer på, policies. Vi har en del nye funksjonaliteter på agent-policyen, som jeg tenkte jeg skulle vise dere. En veldig fin ting som jeg vet at flere har savnet denne her, auto-upgrade på agenten. Tidligere så måtte vi, altså Palo Alto styrer jo oppgraderingen av serveren din i skya, det skjer automatisk, men til nå så har du måttet oppdatere alle agenter manuelt, vente til det kommer ny maskin, versjon med det, dytte ut og håpe at alle blir oppgradert. Nå kan du velge å gjøre det automatisk. Den utrolig fin. Dere som ikke har skrudd på den, kan teste det. En annen ting som
nytt som kan være greit å få med seg, Der, ja. Content updates. Det kommer default via peer-to-peer. Det betyr at en maskin i subnettet ditt kan laste ned oppdateringen, og så vil andre maskiner prøve å pulle oppdatering fra den maskinen. Det kan jo være pros and cons med det. Jeg ser vi har noen på callen her som driver med båter, som sitter bak satellitt. For de så kan det være en veldig fin funksjon. For andre som ikke vil ha kommunikasjon mellom maskinene, så kan det være greit å endre den. Den default på. Setter du den, så kan du hente dem rett ut fra skia, sånn at alle går ut og henter rett fra Cortex. En annen ting jeg tenkte vi skulle se på her forensic. Vi har også en del kunder som bruker VDI-maskiner og terminalservere og sånne ting. Vi har også opplevd at det vanskelig å få tak i forensics-data fra disse. Her også har du nå, du kan se her at det står default, så står det disable på automatically upload. Dersom du har VDI-maskiner eller TS som vipes eller nullstilles da hver natt, så kan det være bra å endre denne regelen her for de, sånn at de blir lastet opp automatisk. Så si at du får en hendelse og du skal analysere den dagen etterpå, så har du ikke noe dump å hente og begynne å analysere fra. Så den kan være grei å endre for disse maskinene som lever et kort liv, som blir nullstilt hver natt. Det var det på agent settings. Det ganske mye nytt som jeg synes fortjente en liten gjennomgang. Vi har også på malware. Det for så vidt ikke nytt, men jeg tenkte jeg skulle si litt om hva jeg anbefaler å gjøre her. Min anbefaling på malware-profilen å sørge for at du alltid har på gravers as malware. Det betyr den default disabled, men den bruker vi alltid å enable. Graver type toolbars, sånn IMSE som kanskje ikke en malware i seg selv, men det noe sånn drit, sånn skala som du ikke vil ha likevel. Den anbefaler å skru på. Vi har den lokale analysen som Eirik sier, den har blitt utrolig mye bedre. Som analyserer filer i fart. Det veldig sjeldent jeg får mye false positive ut på den lenger. Det var mer før. Men det en hardball setting som også sette på at alle ukjente filer skal bli opplastet til wildfire før de får lov til å kjøres. Det en setting jeg anbefaler å skru på hvis du veldig hvis du har lyst til å ha veldig god kontroll på hva som blir kjørt i nettet ditt. Vi har noen kunder klarer å kjøre det, andre klarer ikke. Andre klarer å kjøre det som en hybrid. Prøv å kjøre det på en gruppe, kanskje servere, som ikke kjører så mye ukjente filer. Prøv også å tilpasse det litt og se om du klarer å komme deg inn på den, i hvert fall med en del av agentene dine. Jeg har også, Eirik var så vidt innom det i slidene sine, device exceptions, altså det her med USB-er som kanskje det mest aktuelle. Vi bruker det, her en sånn testgruppe hos oss, som vi har laget, hvor vi har laget en liste over hvilke USB-er som skal være for lov å kjøre i vårt nett, eller på våre maskiner. Her det helt ned på serienummer, så det her ned til 4 fysiske USB-sticks. Du kan også velge å ikke ta med serienummer, da gjelder det helt ned til produkten. Den veldig kul.
Jeg vet flere også som bruker en del tid på hvilke USB-er som får lov til å brukes til hva. Du vil også stoppe type drive-by downloads og kjøring av filer fra folk som bare plugger i noe et eller annet sted. Eller setter i en overvåknings-USB. Du får kjøpt mye sånne rare duppeditter. Det en fin måte å stoppe sånne attacks på, da, av å ha en spesifikk liste på hvilke USB-er som skal få lov til å bli brukt på dine maskiner. En annen ting som interessant å se på, som Erik også var innom, jo disse alertsene. Da. Vi har det har blitt et utrolig oversiktlig og fint GUI etter noen oppdateringer, synes jeg. Det jeg bruker mye her å se kjapt på hvor kommer dette fra. Ok, det denne her. Ok, det Chrome, og det en exe-fil som innblandet. Vi kan gå videre inn i analyse her. En annen ting som fint, og som jeg bruker mye å se på, denne her. Jeg bruker å se på CMD-tabben her, som viser hvordan den har blitt kjørt. Denne her. Da ser jeg her at det ikke skripta. Så det lille jeg klarer å se utifra her nå, at det en exe-fil som blitt lastet ned gjennom Chrome, og den kjørt manuelt, rett fra downloads-mappet. Dette sånne ting vi sitter og gjør utifra inne på operations, utifra å videregjøre for om dette en false positive, eller hvordan det blitt gjort. Brukeren som har gjort det med vilje, eller det bare kjørt via et annet software? Det sånne ting vi sitter og ser på og gir en rapport utifra det. Denne quick searchen, den viste Eirik dere. Den tenkte jeg, da kan jeg hoppe over den. En annen ting som jeg ikke får vist live, men som jeg tenkte jeg kunne bare si to ting om, det brokeren. Brokeren til Palo Alto, det en proxy som funker som en proxy for agentene dine, og nå mye mer. Du kan sende AD, du kan ta third party apps gjennom brokeren for å sende data opp til skyen. Den veldig fin for dere som blant annet har dere som har skadet nettverk eller har andre ting som gjør at de maskiner ikke skal kommunisere direkte rett ut på nettet. Vi har satt opp broker imellom hos flere som har skadet nett, så den, og den funker veldig bra. Og brokeren gratis. Det en du får et valg mellom å laste ned OVA, VD, forskjellige disse. Det bare å dytte rett inn i de forskjellige VM-er og sånne ting. Det ferdig laget image. Og så det litt sånn aktivering med noen klienter og noen nøkler og ID-er imellom, og så den oppe å kjøre. Agenter som da kjører gjennom brokeren, det kan du da rett fra GUI høyreklikke og så si at den skal kjøre trafikken sin gjennom brokeren, eller så kan du installere den med en spesifikk parameter som sier at den skal kommunisere med brokeren fra første stund. Det var egentlig det jeg hadde. Det siste jeg skal nevne PUC. Det utrolig lett å kjøre PUC på dette her. Du bestiller egentlig bare en PUC gjennom oss, gjennom Hugo. Jeg aktiverer det, setter opp med de policyene jeg mener egnet for en PUC og best practice, og sender deg en installer og går gjennom litt sammen med deg som IT, og sånn at du får ha det enkle eneste du gjør å sørge for å rulle ut agenten på x antall maskiner. Runt 30 styck är det optimalt. Och så efter det så är det egentligen att gå igenom, vi plejer att ha en sån ukentlig genomgång genom boken, hvor vi går igenom status, vad funkar, vad funkar inte, är det något vi måste ändra på, ska vi stramma in några steder, och findings. Ofta så finner vi någonting.
som ofte det mest gøye, og kunne analysere det i sammen. Så det en 30-dagers bok, og det går, det utrolig lett å komme i gang og sette opp, så jeg anbefaler alle å ta en liten test på det. Da har ikke jeg noe mer, Hugo, hvis ikke det noen som har noen spørsmål. Hvis du, det ikke kommet noen spørsmål, hvis du slutter å dele skjermen din. Sånn, cirka. Du var inne på det, Philip. Det krever veldig lite, og vi finner alltid noe. Nå det to typer poker. For de som allerede kjører prevent og ønsker å teste pro, så det en ypperlig anledning og veldig enkelt å komme i gang. De som ikke kjører XDR i det hele tatt, igjen, ta kontakt, ikke nødvendigvis med meg, men alle som på callen i dag har en kundekontakt som kan bistå med dette. Før vi avslutter, så mange av dere har XDR fra før. Det vi har ventet lenge på, det det nye XDR 2-kurset, som går gjennom både prevention, analyse og respons. Det i disse dager det et online kurs. Går over 5,5 dager, så man slipper å bli fullstendig overlastet med informasjon. Og det et kurs som går nå i neste måned, september. Ta også kontakt vedrørende det kurset. Og som dere ser, datagruppen den eneste ATP-en, altså Authorized Training Partneren i Norge, som også kan kjøre dette kurset. Vi har, igjen jeg nevnte dette med brukerforum, vi har nå besluttet at det brukerforumet som vi normalt sett kjører fysisk på latter, med 100 pluss deltakere, av hensyn til den usikkerheten som så kommer vi til å kjøre dette online. Det brukerforumet vi kjørte i juni fikk vi veldig god tilbakemelding på. Vi klarte å trekke inn nesten 100 stykker der også, og fikk delt den informasjonen vi ønsket å dele om den løsningen man allerede har. Det har gått ut informasjon om dette brukerforumet nå, hvor dere kan være med og så velge hvilke temaer dere ønsker at vi skal dekke denne dagen. I tillegg så har vi et webinar nå i september, som handler om e-post. Vi ønsker å dekke de nye retningslinjene fra NSM om e-postsikkerhet med alle der ute. E-post enten man Office 365 eller styrer et på egen hånd, e-post den største vektoren, og vi ønsker å få bukt med dette. Dette et kjempe-webinar, og det allerede nå 150 påmeldt, så dette blir en kjempesuksess. Det lagt ved nå i chatten linker til disse to, så det går an å få meldt seg på hvis man ikke allerede har gjort dette. Del også gjerne dette med andre. Webinaret her tatt opp. Det vi skal gjøre å klippe ut den delen som omhandlet roadmap, ellers så deler vi alt sammen. Spørsmål som har kommet til nå på tampen, skal vi se om det var noen. Skal vi se. Det har bare kommet linker. Noen spørsmål før vi avslutter. Vi har kontinuerlig oppdateringer på Facebook og LinkedIn om både aktiviteter og nyheter og tips and tricks. Så følg oss gjerne der, og eventuelt lik oss og del videre dersom det andre i organisasjonen som kanskje mer relevant for den informasjonen som måtte komme. Da skal vi takke for deltakelsen. Jeg vet vi et par minutter over, beklager det. Men igjen, vi kommer til å kjøre disse Cortex XDR-eventene noe oftere enn brukerforum, da det kontinuerlig kommer oppdateringer. Vi ønsker at dere som allerede har, eller dere som i tankeboksen, skal vite om og få tatt i bruk. Tusen takk for deltakelsen igjen, og takk til Eirik og Philip for gode presentasjoner. Ha en fortreffelig dag videre.